Endelig den franske lunsjen tilbake. Det betyr tidligstart her på Rikstoto direkte. Vi skal spille sammen med franskmennene i løp 1, 2 og 3. Så det betyr høy vinneromsetning, høy plassomsetning, men det også et V5-spill. Jeg skal konsentrere meg om det. I V5-3 så har vi i hvert fall en ganske klar banker. Han kommer til å bli kjempefavoritt, nummer 9 Ibra Boko. Han kom ut for første gang i Norge sist, og det så utrolig bra ut. Det var en flott hest som Kim Pedersen hadde kjøpt inn. Vinner helt suverent på 16 blank med krefter igjen. Han har i hvert fall et til halvannet sekund inne. Ibra Boko bør vinne til løpet her. To Hilton BR er ganske bra. Den ble jo tatt ned av all god tid det skjedde sist på Momarken fra Tet, og Ibra Boko er mye bedre enn den, så jeg tror det er dønn i orden med nummer 9 Ibra Boko i V5-3. I V5-4 tar jeg en sjans og går for nummer 2 Hepburn BR. Jeg synes Ottersen hoppa var utrolig bra sist. Da ble hesten brukt for første gang i karrieren og fått to veldig fine løp til å begynne med. Sist så utfordrer Hepburn BR Strong Pepper den siste biten, og i dette løpet her så var det med masse gode hester, selv om det var et lunsjløp, så det var en fin innsats av to Hepburn BR. Står riktig til i spor 2. Lite felt støter dog på 6 Thai Athena, som viste OK talent i fjor som toåring. Nummer 3 Troja Face vant på Sørlandet sist på en bra måte. En veldig stor tung hest, tror jeg, Face, men var god i debuten, så det kan kanskje bli to vanskelige nøtter å knekke for to Hepburn BR, men jeg likte som sagt hesten sist, og jeg tror hun har en topp mulighet. Når det gjelder et objekt, så skal vi gå inn i V5-1. Finner det i form av nummer 4, E-Street. E-Street som var veldig bra på begge sist, uheldig på veien, men avslutter flott ut i banen. Se lengst ut i banen sammen med Ole Johan Østre, så kommer E-Street med full fart inn i mål. Det er Dupont som vinner dette løpet foran Glaciers Support, men størst fart inn i mål, det har E-Street. Får to løp i kroppen etter pause. Står spennende til i V5-1, så vi får bare håpe at hun er spiselig når spillet skal leveres. Jeg håper at hun står på en sånn 7-8-9%. I VFN-finalen der blir det et tohesters oppgjør mellom To Harley og nummer 8 Faust Boko. To Harley har vært knakende god. Det ble en drøy innledning på løpet sist. Sendes fram utvendig for leder. Kontrollerer alltid eller slutt. Sterk innsats igjen av nummer 2 Harley. To Harley, en topp mulighet til å vinne. Fått det beste sporet. 8 Faust Boko med løp i kroppen. Han gikk et greit løp på Momarken sist, og vi får håpe at han endrer enda bedre til dette løpet her. Jeg synes disse to skiller seg kraftig ut, så vi ringer rundt 2-8 i V5-finalen. Og går det ikke veien, så er det bare å skylde på at dette var en veldig god aprilspøk. Jeg håper at dere tar rygg og stiller opp og følger med oss når vi starter sendingen tidlig, i og med at det er spillestopp allerede klokken 12.10.